gjennom det fjorda. Og nesten alle brukte toget med konduktør som seg hør og bør. Brukan stasjon, der startet turen, og første stopp, det var Ingolfland. Ned til Dale, så til Milan, og konduktøren sa nå kommer vi. Med stasjon, med vår attraksjon, Ammonia, men med stasjon. Tinsjø, til Tinose for å plukke bær. Så dro vi hjem samme veien. Kapteinen sa nu han kommer vi. Med stasjon, med vår attraksjon, Ammonia, ved med stasjon. Attraction, Ammonia, the main star.